Det er helt fantastisk. Hei, jeg står her i dag med bilde av, ja, kanskje Norges mest kjente mann ut av landet i hvert fall. Fridtjof Nansen. Nansen var jo polarfaren, vitenskapsmannen og diplomaten. Ja, han var jo egentlig Norges mest markante personlighet på slutten av 1800-tallet og godt stykke inn på begynnelsen av 1900-tallet. Og Nansen, bildet vi ser her, han jobbet jo i flere år i Bergen. Det var på en måte der han gikk, ja, hva skal du si, læretiden sin som forsker. Han arbeidet nemlig med Bergen Museum fra 1882 til 1888. Ja, bildet vi ser her da, selvfølgelig er jo fra denne tiden. Og det vi ser, det er jo den unge Nansen med mikroskopet på Bergens Museum. Det som gjorde Nansen kjent, han gikk på ski på tvers over Grønland. Og i den sammenhengen så laget han jo etterpå denne boken. Det er jo ganske flott. Så selvfølgelig da heter På ski over Grønland. Kjempesuksess. Og vårt lille eksemplar av den boken er jo litt morsomt. For her har han da skrevet, Nansen selv, til Bergens Museum fra dets gamle konservator, Fridtjof Nansen. Ja, selv om Nansen ble kjent over det etter at han hadde gått på ski over Grønland, så ble han enda større stjerne, og egentlig en internasjonal berømthet etter at han ledet en Nordpolekspedisjon med ekspedisjonsskipet Fram fra 1893 til 1896. Denne ekspedisjonen nådde aldri Nordpol, så det som var målet, men ekspedisjonen kom lengre nord enn noen hadde vært tidligere. Turen i isødet ble førstesidestoff både i Bergen og i Norge og i utlandet. Og etter at skipet kom tilbake etter polferden, så seilte det en seierstokt nedover langs norskekysten, innom små og store steder, og da naturligvis også til Bergen. Når Fram kom seilende inn Vågen, så var det 40 000 bergensere, elleville tilskuere som var møtt frem. Det var folk og et folkehav uten like overalt. 40 000, tenk på det, innbyggertallet var kanskje 100 i Bergen på den tiden, 100 000 altså. Ja, og i byen så var jo selvfølgelig husene festpyntet. Og på festningskaien hvor Fram skulle legge til, så hadde også alle byens foreninger møtt Fram. Og det ble jo selvfølgelig, sånn som det alltid blir i Bergen, som vi har snakket om tidligere også, skutt med. Ja, det ble salutert så mye som mulig fra Bergenhus. Så dette var jo en ordentlig festdag, og derfor var også alt av forretningsvirksomhet innstilt. Det var bestemt at dette skulle være en offentlig festdag, eller helligdag, hva du kaller det. Og det var jo selvfølgelig et yrende liv rundt polarskipet Fram, når det la seg til kai i Bergen. Etter at Fram da hadde lagt til kai, gikk polarheltene sammen med 10 000 bergensere ikke i tog, for vi bergensere går jo ikke i tog, men i prosesjon til Engen. På torget i Bergen var det naturligvis også reist en egen æresportal for polfarerne. Ja, hele veien gjennom byen så var det jo et yrende liv, og jubel var jo endeløs, så det står i avisene. Og i vinduene langs gatene, så satt det det er så flott når du leser om det, så satt det lyskledde damer og kastet blomster på polarfarerne når de reiste forbi. Altså det er jo ganske flott da. Herre Olaf Lofthus har da laget en hyldningssang til Fridtjof Nansen og hans Nordpolfølge. Og når du leser inn i her, det er helt kostelig altså. Din lengsel har titt på nordlysets rygg, gjort ture til Nordpols strande. Og veien du hitter sikker og trygg, på åpne som lukkede vande. Står kursen ei gitt på drafter og kart, og er ikke grunnen loddet. Fram ruten nok holder med passelig fart, til derom er det ei skoddet. Altså det er helt fantastisk. På Engen ble det så avholdt en offisiell seremoni med musikk og taler, før det hele ble avsluttet med sangen Norge, Norge. Det kunne jo ikke være noe mindre. Deretter besøkte Nansen og ekspedisjonsmedlemmene både Eldorado, ja de som er litt eldre og husker at dette var kino, men det var jo også festlokale i mange år, Grand Café og turnhall, og alle steder var det en øredøvende jubel. Ja, og også den jevne bergenser benyttet anledningen til å feste. I gamle dager letet man jo etter enhver god anledning til å ta en fest, og Nansen-besøket var jo like god som noen andre. Ja, vi er jo kanskje ikke blitt så mye bedre i dag da. Men greit. Og det var stort fyrverkeri fra fløyen og kvelden, og også alle byens festlokaler
var smikkfulle, og restauranter selvfølgelig. Og så var det dans i byens parker til langt på natt. Og det ble selvfølgelig også utgitt et eget festskrift i anledning de hjemkommende polforskerne, som det heter så greit. Innholdet, ja, der er jo, du ser jo persondyrkelsen, den er jo helt enestående. Vi lager jo plass til en liten isbjørn da, men vi ser jo på dette. Så bruker de uttrykk her, de avslutter da med ja, staut du skrev et sågeblad som folk vil lese vel, og de forgjeng heim eit kvad, med helsing høg til gutten glad, eit Nansen heil og sæl. Det er jo begreper vi ikke ville brukt i dag, men det var før krigen, så var det helt ålreit å bruke det. Men det er klart, det er Nansen som er hovedpersonen, og Ski er jo det, de bygger jo en sånn nasjonal myte omkring Nansen da, som erkenordmann. Hardt arbeidende selvfølgelig i et bonderomantisk bakgrunn. Da. Altså det her er det snakk om å bygge det erkenorske. Kanskje mindre bergenske da, men det er jo litt flott da. Festlighetene fortsatte også dagen etterpå. Denne dagen startet med frokost med over 100 gjester på Bergens museum, det som i dag er Universitetsmuseet i Bergen. Og her deltok Nansen med kone Eva og resten av ekspedisjonsdeltakerne. Og også museumsledelsen med fruer var til stede, samt byens stortingsmenn og ja, det som kunne krype og gå av, ja, hva skal vi si, autoriteter og notabiliteter, så det heter på godt norsk. Vel, under frokosten da selvfølgelig, så måtte det selvfølgelig holdes taler. Og her takket Nansen sine gamle kolleger for den oppmuntringen og friheten han har fått i stillingen som konservator i Bergen. Nansens tidligere husvert, pastor Holt, berømmet også i sin tale ekspedisjonsdeltakernes koner. Jeg synes det var litt artig, og håpet på konenes vegne at de nå fikk lov å beholde mennene sine i hjemmets lykke og fred en stund fremover. Ja, om ettermiddagen så var det også, så det tradisjonelt var når det var store dager i Bergen, teaterforestillinger i byen, blant annet i komedieteateret. Og på grunn av all jubel for Nansen, så tok det lang tid før man endelig kom i gang med programmet, som var da Bjørnsons Mellom slagene. Ja, fiffen fortsatte jo da selvfølgelig markeringen som så hører og bør med fest i losjen. Og det var her kveldens vakreste innslag fant sted. Et enormt fakkeltog gikk nemlig gjennom byen, og det startet sånn, hva skal du si, betimelig nok på brannstasjonen, og etter en runde over engen og fortunen samlet prosesjonen seg foran losjen, hvor den hilste æresgjestene på balkongen. Her ble faklene samlet i 2 store bål, og det ble så varmt av disse faklene at Nansen selv skal ha utbrøtt om vi hadde hatt dem på isen. Vel, det var jo egentlig totalt Nansen-feber disse dagene denne fram lå til kai. Og det var egentlig bare fantasien som satte grenser for hva du faktisk kunne få kjøpt av Nansen-produkter. Blant annet så kunne du få kjøpe en egen Nansen-champagne, og et eget Nansen-tøy eller stoff kunne du også få kjøpt, en såkalt skjevjott eller en slags grov ull, og du kunne selvfølgelig naturligvis også få et Nansen-slips. Og om ikke det var nok, så kunne man også få kjøpe Nansen-sigarer, Nansen-sardiner og Nordpoløl. Og så var det selvfølgelig også andre typer ting som var til salg, sånn som minnemedaljer og den type ting som alltid dukker opp i forbindelse med store begivenheter. Alle festlighetene gjorde at Fram først forlot Bergen formiddagen den 4. september. Klokken 11 seilte skipet ut fra havnen i Bergen, tett fullt av byens små og store båter og skip. Så jeg får lese et sitat. Det toges den hjerteligste avskjed med hurraer, hilsen med flaggene og til slutt en kanonsalutt, forteller Bergens Aftenblad. Vel, selv om Nansen ble feiret stort i Bergen ved denne anledningen, så var egentlig hans forhold til Bergen ganske komplisert. Og det forholdet mellom Nansen og bergenserne, det er noe vi har jobbet mye med på UB, og vi også vil vise noe om i en stor utstilling som vi har laget, som lanseres 8. oktober.